Vær erst du viner min? Erst du her? Nej, erst du her? Nej, erst du her? Ja, her erst du, viner min, her erst du, og her jeg. Du kjenner meg kanskje ikke. Du hever kanskje omkant du ser meg, men jeg kjenner til. Jeg har sett til. Du vet kanskje ikke hvor jeg er. Nei, men jeg vet hvor du erst. Jeg er ikke i nøkron, men jeg er jo i ødlen. Jeg er i ångastene, men jeg er i atlastene, og tog at du kjenner meg ikke, er jeg en pastor av her, og jeg ned med hjertet tøyt. Min viner tøy er listen.